Lammkålsuppe. Dette er en oppskrift fra kokeboken Så godt. Side 19. Tre personer. Det tar 20 minutter. Du trenger 1 blomkål, 8 dl vann, 2 terninger grønnsaksbuljong, 1 halv teskje malt muskatnøtt, 2 dl matfløte, 6 spiseskjeer lys maskinjevner. Maskinjevner kan has direkte i varm væske. Det er ikke det samme som maskinjemel. 1 halv teskje pepper. Finn fram skjærfjøl, kniv, skjele, litermål, teskje, spiseskje, sleiv og øse. Del 1 blomkål i 2. Deretter i 4. Del blomkål i buketter. Man kan brekke av buketter med hendene. Eller skjære dem av med kniv. De største bukettene deler jeg med kniv. Legg bukettene i en skjele. Hell over 8 dl vann. Ha i 2 buljongterninger.
Kok opp. Først setter jeg på høy varme. Legg på lokk. Når det koker, skrur jeg ned til lav varme. Kok på lav varme i 5 minutter. For at klokka skal ringe, vrir jeg den litt forbi 5 minutter og tilbake. Hell over 2 dl matfløte. Ha i 1,5 teskje muskat. 1 teskje er en liten skje. Ha i 6 spiseskjeer maskina jevner. 1 spiseskje er en stor skje. Rør rundt. Kok i 5 minutter til. Nå må jeg skru opp til høy varme igjen. Nå koker det, så da skrur jeg ned til lav varme. Skru av platen. Dryss pepper over suppen ved servering. Suppen er klar til servering.